Ja vel, men da vil jeg ønske hjertelig velkommen til en ny onsdag. Der Leppe og Finn. Det er Leppe av vårt hjerte. Ja, amen. I ord og toner. I ord og toner, yes. Vi starter først med en sang. Ja. Det er lenge siden vi sunget den sangen. Den er sikkert på mange av dere kan det. Det er kraft, kraft, kraft i. Så underfull i hans blod, amen. Jesu blod. Det er kraft, kraft, kraft så underfull i hans blod, Jesu blod. Det er kraft, kraft, kraft så underfull i det dyre blod av Guds land. Vil du min nødst av din stolthet minne? Ja, det er sant. Men vi har en vi vet vi kan stole på. Ja, det er mektig.
Mektig Gud. Har du et dikt i dag? Jeg har et dikt. Jeg har nettopp fått den siste diktboka fra en som heter Ann Heidrun Skår. Hun laget veldig mange fine dikt. Hun er jo veldig glad i dikt. Ja, for hun skriver sånn medmenneskelige, hverdagslige ting. Sånne dikt som alle kan kjenne seg igjen i. Ja, men det er jo hverdagen. Det er jo flest av det. Det er jo akkurat det. Det her, det heter Jeg er verdifull og fin. Og husk det at du er verdifull og fin. Vi må stadig tenke over, ja, bli minnet kraftig på, at vi alle sammen duger. Vi er verdifulle små. Kanskje en er flink i matte, kalkulerer mange tall, mens en annen steller dyr og liker livet i en stall. Det finnes ganske mange nerder. Ja, de skjønner mye rart, mye smart. De er gode til ganske mye. Alt vi andre syns er rart. Tenk på folkene i kassa, på butikken der du bor. De som hjelper deg tålmodig, husker mer enn hva du tror. Alle syke, alle gamle, trenger pleie, mat og trøst. De har bruk for alle engler, som er med i livets høst. Ja, av alle som er nyttig, vet jeg en som er på topp. Det er jaggu søppelmannen, han som alltid rydder opp. Og så legene er smarte. Tenk, de hjelper alle oss som er syke og litt svake, men som fortsatt ønsker slåss. Den som ikke greier jobbe, kan allikevel si ja. Kanskje ringe til en ensom som blir lykkelig og glad. Husk å støtte dem som vokser, de som lærer seg et fag. Vi er alle sammen nyttige med en framtid her i lag. En som snekrer er det bruk for, likeså en ingeniør. Ja, bare tenk deg at du lever uten fly og din frisør. Alle sammen kan vi noe, bare ikke glem det bort. Hvis vi smiler blitt og roser, da er mye faktisk gjort. Se i speilet ditt og si, jeg er god nok som jeg er. Jeg er verdifull og fin. Jeg er verdt og holde kjær. Ja, sterkt. Det er nettopp, det er du, det må du aldri glemme. Du er verdifull og fin. Uansett hva yrke vi har, uansett hvordan vi er, så er vi like verdifull. Fordi Gud, han skapte oss sånn. Han skapte oss som originaler, som han elsket. Han ville ikke ha noen kopier. Nei. Han ville ha bare en av hver. Ja. Og det så har jeg sett ut hvis det var mange av dem der, vet du. Det er veldig bra at Gud har skapt en av oss. Og det var nettopp fordi at vi er så verdifulle. Derfor må vi ta vare, godt vare på hverandre. Vi trenger hverandre. Ja, for det står jo i Guds ord at vi er skapt i Guds bilde. Ja, vi er skapt i Guds bilde. Nei, enkelt. Og tenk på DNA-en, vet du. Det finnes bare en som har akkurat den samme koblingen der. Og på samme måte så vet vi også det at når vi bygger livet vårt på Guds ord, så er allting mulig. Og det skal vi synge om nå. Vi tror er alltid mulig. Og da bygger vi huset vårt på sikker grunn. På samme måte som huset vårt her, så er vi bygd på fjell. Og det er veldig sterkt å vite. Og på samme måte så bygger vi huset vårt. Den åndelige huset vårt, det bygger vi på Gud og Guds ord. Vi tror er alltid mulig. Vi tror er alltid Jeg har visst om ting som ikke ser.
Og hvis du bor her, så lytter nå i Molde området rundt, så vil jeg bare oppmuntre deg til å bli med der jeg lett er med. Hjertelig velkommen. En fantastisk levende og sterk menighet som heter Sion Molde. Nytt lokale nå, ja. Høsten. Ja, det er høsten, ja. Så derfor skal vi avslutte bare med det som jeg sa, at det jeg snakker om, så husk på dette med ordet som det står, at du må lese det, fordi at Guds ord som det står, at mennesket trenger mer enn brød for å overleve. Det trenger Guds ord som kommer fra Guds munn. Til slutt skal vi synge en sang, det er en engelsk sang, men her er en enkel tekst på God gave me a song. God gave me a song, I will sing for the rest of my life. Jesus is the light of the world. Igjen. Neste onsdag. Halleluja.